Hallo folkens, velkommen til en ny video. I dag er vi oppe i et trangt verksted. For nå står både min og kjæringen sin her. Så nå begynner klargjøringen til vår og kjøring. Servoreima, eller ja, multireima røk jeg på den her sist når vi prøvde den. Så jeg har ordnet til det, så den er i orden. Men da må vi sette inn en elektrohydraulisk servopumpe fra en V50. Så det skal vi prøve å få til i dag. Den flager slangene slik, vet ikke, men vi skal i hvert fall begynne å sette den inn. Nå driver vi og modifiserer servopumpa som fjerner ørom som er på den. Sånn at den sånn at vi kan bruke custom faster som vi lager selv. Nå skal vi finne plassering av pumpa da, men den er ganske diger. Så jeg har lyst til å ha den oppi her, men som du ser så er det et lite problem å få lukket et panser hvis jeg setter den der. Så vi skal tenke litt på det, og så kommer vi tilbake med kan vi finne at vi skal ha den. Da har vi evakuert litt plastikk, dritt, og vi har, skal vi se om vi kommer inn her. Vi har fått hevd inn, ja, her var det jo mørkt og fint. Bra. Her ser du alle ledningene som har vært evakuert. Så servopumpa skal få stå omtrent der. Muligens litt lavere, men det er fint ut av. Så her skal servoen min bo. Da har vi fått koblet opp og fylt olje og prøvd å fyre den. Det ble ikke noe video til det, for det var litt jallamek med noen startkabler og greier, så vi hadde ikke måttet holde til ledninger. Men ja. Du ser der hvordan det gikk. De AN-slangen der tålte ikke det trykket, så da må vi tilbake til tegnebordet og finne på en annen lurt. Mest sannsynlig presse slanger fra Tessel, Hydroscan eller et eller annet lik. Så ja, liten oppdatering nå, så kommer vi tilbake sterkere neste gang. Håper du likte videoen, så lik, kommenter, abonner, så tales vi i neste video.